Vad får du hvis du blandar en lätt kunstnerisk glassmäster med uhelbredlig sans för att ta vare på gammalt med ett lite snev dålig samvittighet för aldrig ha gitt kona ett drivhus? Sånn. Så det är inte för ingenting att det blir hjärte vid det glaset här. Jo, du får ett bygg det i vart fall inte finns smaken till. Ja, nå er det bare småting som mangler, før jeg kan se noe endelig. Den grønne katedralen kaller naboer glassbygget, for det er i høyeste grad knyttet til kjerka. Alt er nemlig bygd rundt tre vinduer han fikk i gave. Der sto disse her vinduene her fra Trysil hovedkirke. Jeg ble helt kjent, jeg fikk sånn dragning over ryggen, og måtte, jeg skulle få de, så ja, det, at plutselig så ble det realitet at jeg kunne bruke dem i såkalt drivhus da. Gamle vinduene er over 150 år gamle, og selv etter et par mannsaldre på en låve bringer de med seg mye historie til gars. Ja, når jeg står her og tenker på at disse vinduene var der når bestefaren min ble døpt. I kjerka. De sto der og var til stede når foreldrene mine... Jeg ble rørt når jeg tenker på det. Jeg ble døpt selv. Og det ene med det andre, så vinduene her har opplevd mye. Mye historikk. Glassets små mangler vekker bare varme følelser hos Inge, som nesten brenner for å ta vare på gamle ting og se igjennom. Alt som her er glass, hvis det er bobler og streker og striper opp gjennom året, så var det feil. Det måtte vi bare skjære vekk og kaste. Men for meg, det er det som er stempelet på at det er fantastisk fint glass. Alt som har med bobler og streker, og, det er det. Og særlig det der gamle munnblåste. Jo mer feil er i det glasset, jo finere er det egentlig. Men drivhuset i Trysilskogen har også gitt den gamle glassmesteren utløp for sine kreative sider. Alt selvfølgelig i glass. Myke former trylles ut av harde ruter. Sånn, da blir den. Får en tur innom temperaturer helvete verdig. Og tar naturlig plass blant glugger av mer viksla karakter. Det var en spennende prosjekt. Jeg har bare koset meg med det hele sommeren. Jeg har løpt mer enn jeg har gått. Så det var den artigste jeg har vært med på noen gang, tror jeg. Nei, jeg er helt betatt, det må jeg si. Det er noe rart. At jeg har sånn følelse for glass. Jeg blir aldri lei, holdt på med i over 50 år.